I denne presentasjonen skal vi gå nærmere inn på hva det vil si å lede gode skriveprosesser. En god skriveopplæring har som mål å bidra til at elevene blir kompetente skrivere som mestrer ulike skrivesituasjoner. Det er læreren som har kompetanse til å drive skriveopplæring, og derfor er det læreren som må veilede elevene mens de skriver. For at læreren skal kunne lede elevene gjennom disse skriveprosessene, må skriveopplæringen først og fremst foregå på skolen. Det handler om å møte hver enkelt elev der de er i sin skriveutvikling. Denne figuren illustrerer at det vil være deler av skrivearbeidet som eleven mestrer fint på egen hånd. På andre områder har eleven behov for støtte for å kunne videreutvikle seg som skriver. I den ytterste sirkelen finner vi de områdene som eleven kan strekke seg mot og mestre på sikt. Kort sagt handler det om å vite hvor eleven er, hvor han skal og hvordan han skal komme seg dit. For eksempel er Ove veldig god til å skrive enkle tekster, mens han strever med å få inn en god struktur på tekstene sine. Ove trenger derfor støtte til å se hvordan han kan skape en sammenhengende tekst. Som alle erfarne skrivere vet, er skriveprosessen kompleks. Og for å håndtere denne kompleksiteten trenger elevene mye støtte for å kunne utvikle seg til å bli gode skrivere. Det kan derfor være et godt pedagogisk grep å dele skriveprosessen inn i mindre og mer håndterbare deler, som denne her tabellen illustrerer. Ved å arbeide i fase kan læreren bygge stillaser som støtter elevene i arbeidet. I en førskrivingsfase kan det handle om å bygge kunnskap om teksttypen elevene skal skrive. Her er det også nødvendig å innhente relevant informasjon om temaet elevene skal skrive om. I overgangen til selve skrivefasen kan det handle om å gi dem støtte til å komme i gang med skrivinga, for eksempel gjennom konkrete skriverammer og startsetninger. Og for at eleven skal kunne revidere tekstene sine, trenger de hjelp til å se teksten med et utenifra blikk. I de to første fasene er det først og fremst det skapende som er det sentrale. Først når teksten er ferdigskrevet, er tiden inne for det kritiske blikket gjennom revisjon og språkvask. Undervisning som gir elevene høy grad av faglige utfordringer og høy grad av støtte, bidrar til at elevene får større læringsutbytte. En slik skriveopplæring med stillaser for elevenes skriving bidrar til at elevene utvikler strategier som de kan overføre til andre skrivesituasjoner. Med skrivestrategier menes prosedyrer og teknikker som skrivere bruker for å gjennomføre en skriveoppgave. Illustrasjonen her har vi valgt for å vise at skriving er et håndverk som kan læres. For å lære et håndverk er vi avhengig av at noen viser og modellerer bruk av verktøy og teknikker. På samme måte som sløydlæreren modellerer bruken av verktøyene i sløydsalen, må også andre faglærere vise fram verktøyene, altså prosedyrene og teknikkene, som er hensiktsmessig å bruke når man skriver. Hvis elevene skal lage en smørkniv av et trestykke, nytter ikke å begynne med sandpapiret først. Trestykket må sages ut og bearbeides med grovverktøy. Pussingen er først hensiktsmessig når kniven har tatt form. I en skriveprosess er det heller ikke hensiktsmessig å starte med å pusse på rettskrivinga. Vi skal nå vise et eksempel på hvordan en lærer ledet elevene sine gjennom en helhetlig skriveprosess. Utgangspunktet for dette opplegget er et konkret kompetansemål i naturfag etter 4. årstrinn, som sier at elevene skal lage en digital, sammensatt tekst om noen av planetene i solsystemet vårt, ved å finne informasjon og oppgi kilder. Hva må så til for at elevene skal nå dette målet, og hva betyr egentlig en digital, sammensatt tekst? Læreplanen støtter seg på et utvidet tekstbegrep. Der defineres en sammensatt tekst som en tekst der skrift, lyd og bilder virker sammen. Altså der flere meningsbærende ressurser er med på å skape mening i tekst. En sammensatt tekst kan bestå av to eller flere elementer. En naturfaglig tekst ville kunne bestå av for eksempel arbeidstegninger, grafer, tabeller, figurer og symboler. I kompetansemålet er det også spesifisert at denne teksten skal være digital. En digital sammensatt tekst kan være en digital fortelling, en film, en digital plakat, en nettekst eller en PowerPoint-presentasjon. Å dele skriveprosessen inn i mindre deler vil gjøre skriveoppgaven mer håndterbar for elevene. Skriveoppgavene og kriteriene for oppgaven må synliggjøres. I dette konkrete skriveprosjektet ønsket lærerne at elevene skulle samarbeide to og to når de skulle lage en digital sammensatt tekst, som her ble definert som en PowerPoint-presentasjon.
Innholdet skal være faktakunnskap om planeten i solsystemet vårt. Formålet at denne kunnskapen skal presenteres for medelever og de der hjemme. Før elevene kan starte med å lage en tekst, må de få kjennskap til emnet for å ha noe å skrive om. Kjennskap til emnet kan elevene få gjennom å lese tilrettelagte tekster som omhandler det emnet en skal jobbe med. Læreren må sikre at alle elevene forstår tekstene de leser. Læreren kan vise modelltekster eller gi elevene spesifikke leseoppdrag, som for eksempel å lete etter en viss type informasjon, finne fagbegreper, skrive sammendrag eller studere bilder og illustrasjoner i teksten. For mange elever kanskje dette det første møtet de har med å lage en digital presentasjon. Derfor det viktig at læreren gir opplæring og veiledning i dette underveis. Elevene må lære seg formatet, effekter og hvordan de skal lagre utkastene sine. Elevene må også få støtte i hvordan de skal bruke og referere til kilder. Her må de ikke overlates til seg selv. Dersom en velger å hente kilder fra internett, bør elevene ledes til nettsider med egnet informasjonsmengde og tilpasset språk. I dette skriveprosjektet hadde læreren laget en egen PowerPoint-presentasjon som ble framført som en modell for elevene. Elevene skulle så samarbeide to og to, og læreren laget grupper ut fra hvilken planeter elevene ønsket å skrive om. Gjennom samskriving får elevene brukt språket aktivt. De forhandler, diskuterer og utforsker og reviderer underveis. De snakker om form, tekststruktur og kriterier. Elevene fikk følgende samarbeidsoppgaver. Først skulle de forklare fagbegreper som de fant i teksten de hadde lest. Neste oppdrag var å sortere disse fagbegrepene og annen informasjon i et boksskjema med fire kategorier. Disse kategoriene var fakta om navnet til planeten, fakta om utseende og størrelse, fakta om klima og beliggenhet og annen fakta om planeten. Etter å ha jobbet grundig med emnet, elevene nå klare for å skrive egne tekster. Lærerens modelltekst og boksskjema ble brukt som en støtte når elevene skulle lage sin egen presentasjon. Etter at elevene hadde laget et førsteutkast, ga de hverandre respons. For å kunne gi hverandre meningsfull respons, må elevene ha noen få og helt konkrete kriterier. Til slutt skulle elevene ferdigstille og språkvaske PowerPointen sin. Neste steg var å forberede den muntlige framføringen. Elever trenger også opplæring i hvordan de skal holde en slik framføring. Nå skal vi ta del i framføringen til to elever som har brukt digitale hjelpemidler for å lage en tekst om en av planetene i solsystemet vårt. Nå skal vi vise dere en presentasjon om planeten Mars. Fakta om navnet på planeten. Mars sine måner betyr terror og redsel. Navnet Mars kommer fra den romerske krigsguden. Mars kalles også den røde planeten. Utseende og størrelse. Den nest minste planeten i solsystemet vårt Mars. Mars sine måner Phobos og Deimos. Mars har ikke blå himmel. Himmelen rosa. Klima og beliggenhet. Planeten Mars den fjerde planeten i solsystemet vårt. Temperaturen mellom pluss 25 til minus 240 grader Celsius. Til lengst høyre her har vi Mars. Annen fakta. Mannen som oppdaget Mars het Giovanni Virginio Schiaparelli. Marsdøgnet kalles en sol, og det varer i 24 timer, 39 minutter og noen sekunder. Mars sitt største fjell det største i solsystemet. Kilder. Vi brukte Store norske leksikon, Verdensrommet av Cappelen Damm og Sæbo skole sin hjemmeside. Når vi jobbet med dette prosjektet, lærte vi å bruke PowerPoint og animasjoner og sånt i det. Det mye lettere å vise med bilder og sånt. Vi lærte også mye om de ulike planetene når vi jobbet med dette prosjektet. Hvordan ville dette undervisningsopplegget sett ut dersom en skulle bruke skriveplanleggeren eller baklengs planlegging? En ville startet med kompetansemålet, som var å lage en digital sammensatt tekst om noen av planetene i vårt solsystem,
ved å finne informasjon og oppgi kilder. Elevene fikk vist om de hadde nådd målet ved å framføre en PowerPoint-presentasjon om en av planetene i solsystemet. I selve skriveprosessen arbeidet de to og to når de fylte ut boksskjema og når de lagde teksten. Underveis fikk de veiledning fra lærer i tillegg til respons fra medelever. Før skrivingen startet bygget de kunnskap om emnet, lærte seg å lage en PowerPoint-presentasjon, fikk opplæring i kildebruk og de fikk veiledning i hvordan en holder en muntlig framføring.